Mama. Solveig, du må gå. Jeg gjorde dette for deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må øve deg. Jeg trenger deg, mamma. La meg bli med. Jeg har fått deg fremme, Solveig. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det.
De laster tungtvannet over i lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Thank you.
Det er her de distribuerer tungtvannet. Kann das heißt Monate her, dass das irgendwas aufgeheitert hat. Thank you.
verdammt einer von denen!
Lena! Verdammt, komm mit! Ab ein! Ab ein! Auf die Kuh! Da drüben! Bare to steder igjen nå. Det må være kaien som ble nevnt i planen.